för att göra ett inslag. Sannløgjen. Vi kjenner alt forskjelligt ur Bibelen om sannløgjen. Jesus sier, jeg veveren, sannløgjen og løyve. Jesus sannløgjen, veveren og løyve. Ingen kommer til feiren utan jøkken han. Så Jesus altså veveren, sannløgjen og løyve absolutt til jøkken han. Det vil si at det ikke alternativ. Og Jesus sier at han for bort skulle ha sendt okken sannløygans anda. The Spirit of Truth til i bunnen hotte. Sannløygans anda. Det vil si at sannløygen øyn. Det vil si at liggen alt mulig, men sannløygen ikke bare hadde tøyn sannløyge, hadde mun sannløyge og så videre. Sannløygen absolutter, og vi hever han, vi ganger ikke myskere. Jesus okra ljus, han giver oss sitt år, han har lært oss sannløygen. Han har givet oss sannløygens år og sannløygens anda. Jesus sier, året tøyt sannløyge. Og i Johannes 16, i høysprestabønnene. Og Jesus sier at de skulle lære å kjenne sannløygen, og sannløygen skal gjøre at de fruer. Så tar vi kommet å kjenne sannløygen, så har sannløygen til frukt, han ber til frukt i akkurat løyve, vi blir frui, og i mån til å være bonden og træler. Så sannløygen ekkelig døyre bærer, og i samband vi samband vi te, ikke tog, samband vi te, at jeg har på at jeg har arbeidet som jeg på Bibelen, og så det til at nekvarsen arbeidet trivielt, og så har vi alltid haft noe fra, alle tøyene. Det vil si, vi tøyma hvor som dagen har vi lyst til talen og taleren og for at styrkjene, til at jeg ikke gynner til noen møgnighet som så, jeg bare livet av Guds åre, søgjene og søgjene. Ja, når jeg ikke søst til noen møgnighet, det var i 2006. Jeg har ikke gynner fast til noen møgnighet siden 2006, altså, det er ikke møgnighet, så det en større møgnighet. Men så i 2016 stående vi en liten husmøgnighet. Og vi halde ikke til møtene årsak at vi så nekver. Vi et eller annet sted mellom 2 og 4, og her til bare menn. Funnast slav tog. Og ta jeg begynner å føle at jeg øymer ta i 2016-16 at kanskje jeg begynner å holde husmøter. Så prøver jeg det av, jeg skriver til Gail Ripplinger og Nico Verhoef. Nico Verhoef i Schweiz og Gail Ripplinger i USA. Og spurte hva jeg halte om det. Det bare 2, 1, men hva, altså, kan man halde husmøter og bare møtes 2? Og fra hver sånn enda, eller fra hver sånn herashattene, så helst det vi samme året. Jesus lover, her som 2, eller 3 savner sammen med mine navne, her jeg uttara mitt. Så at det ganger ikke ut på det store tale. Men det som jeg vil si, at ja, og vi opplever at Jesus uttara mitt. Ja, men jeg opplever Jesus kommer ønsmatler. Hvor skulle den ikke kunne det? Altså, hvert så rævlig vi å være 100 folk sammen? Eller 500? Det så rævlig enn bedre? Min vittnesbord til den, at jeg vil heldur være ensamadler, eller sammen vi øyne, eller 2, 3, øyne liten bølge, men her som man legger seg etter at det var sannløygan.
enn at det her at alt lukka godt som noe annet. Det som det dreier seg om til fellesskapen og samværene og det her. Nei, etter hånden så litt i sannløyken opp om alt her. Ikke til at jeg ikke setter video ut her. Og jeg kjenner tryggvande folk, holdt jo på det at det er, så at vi ikke møtes sånn her i som menighet. Så sier bare alt levet tog. Men jeg var bare til at ting som jeg har sett, og blevet samført om, og vøyt, de ville hava, altså de ville hava at de skulle standa og lærast og byggast da. Ikke bare, ok, her du hatt det her kjøttet sjølven, men let alt annet skrambol køyra. Tudgint og ytlar andar og i flestum falski og bla bla bla, falska bibler, lenga banar, ja, dette skal du bare finna det i. Nei, det gjør jeg altså ikke. Det finner vi ikke i. Sars du? Sannløgjen dyra bærer. Årtøsene kapittel 23, vers 23. Årtøsene 23, her stendur, kjeip sannløygan, og sel han ikkje, òsne visdom og løypøyning og skil. Kjeip sannløygan, kjeip han. Løyt etter honom, du tar du sarstan, betal så hva som han kostar, så du kost øyan. Og ta i det øyra, sel han så ikkje. Det vil si at nu har du finnet han. Men nå har det blitt forandret det her, altså, hikk så godt, de har det her og her, og hikk så tilsynelatende gled og frøy til er. Men så snakket vi til å vite ikke for i bø, altså. Ikke er sikkert, har det snakket til røyna skrampel. Og så hoksa du, ja, hatt var det. Og altså, jeg ikke bare halte meg vidt det. Nå, ja, hatt jeg vidt det, når fikk du hatta? Nå, hatta fikk jeg ta. 2028. Nå har du hatta. Ja, hatta var det østene. Ja, hatta før i tjøkken ta 12-13. Ta var det hatta. Og så liksom faste støyner lagter. Det gjør det sterskene i trunnet. Sannløgjen gjør det avvigelian. Og tog det at Paulus da han skriver til Timotheus og Titus, han nevner hver kapittel, hver blæser jo godslærerne eller doktrinene, halda det her fram. Alla tøyna doktrinene. Hvor? Til det ta du kjenner Guds ord og studerer det og sånn at du først fæter og rødt og lærerne retta snien og asen her og vorst heter så og ikke så. Så har du omkring nei, det er ikke rett. Det så. Og så det ikke bare noe som du helter nå, du vorst akkurat, du kan sfære her og her og her og her og det vorst du bare. Altså, vet du ikke at det her? Sars du, ta gongen du ikke og trilvar ur myskere. Ta ikke med frier i det hele. Og vorst du kvett? Ta kanskje også en livet sånn at du ikke atlande har bruk for stimulanse, forbøn og akkurat opplittande. Må høyre akkurat, så det bare fløte og sånt kittel. Jeg kallar det kittel. Akkurat, det var godt. Det var så det er Smøyland, etterførst det så Smøyland, men så nei. Du slett ikke her. Du sier på at her som
badnamat, du sagt det som kjøttlighet. Du vet til å være andligur. Det å standa og kjenne Guds ord. Ja, men Gud hever tala. Sagt du, Bibelen ikke bare en tekstbok. Hon sier okkur sannløykan allar andliga luter. Ikke bare demoner og forbøn og trygg og de tingene som pinsaner og karismatikerne rørast i. Jeg kjenner øysten til de tingene. Jeg kjenner øysten til de tingene. Jeg har vært her. Og jeg har nok det slett ikke. Men at livet endalist ut høy, det blir sånn at nei, altså, lenge han så et under, altså. Lenge han så nekka, hva feilar, og så blir det bare til det. Så først fra øyne opplevelse til et annet opplevelse til et annet opplevelse. Det blir til opplevelseskristendommer. Og det sutt er på i det som kjøttlighet. Du vil underhaldast og stimulerast og ja, underhaldast. Det blir bare til underhald. Og det akkurat som at det er sånne mat, det er som at etta fløta og slikk og sånt. Men altså, Hebreer bare finner tås om til at være vaksen og etta fasta føje og kjøtt og ikke drekka melk mer. Og det å komme inn i lærerna, doktrinuna. Det ikke bare det som Bibelen lærer om bøn og trygg og sånt, som pinsaner. Det det eneste tar du på, jeg vet det godt. Og jeg løyt sin dran. Tar næsta anker du vid rettvisgjering og sånt. Bare så at disse unge skulle vite akkur, så det ikke er fullkomlig avvidande, det er nesten avvidande. Så for å tenke sammen kunnløgjen, vi løser her kjeip sannløygan og selan ikkje. Øysene visdom og løybøyning. Løybøyning handa vi, nei, vet du hva, du skal vite hetta, at det ikke rett, kjeip da. Hva signa løyde, fader sindra vitan. Og til først du vi lesa i Bibelen kvant han øynaste det, Anker du tar jeg rettelig sin nek, så kanskje jeg, du vet, i øyne tog, kan kvile meg sin fra nekten bibelesne, men altså, jeg liker bibel alle steder, jeg liker som, så leser jeg en kapittel her, og så tar jeg en annen bibel, en annen bibel, et eller annet sete med, så leser jeg en kapittel her, anker du kan da være løsende av skipa, men Guds ord må jeg hava kunnet det. Og så börjar jag ta ett mannakod, åtta trätt. Alltså, låt mig bara ta ja. Låt mig bara ta tjej. Eller tutjo. Och så läser jag det. Och så rör jag vita om jag minns vad ständer här. För att arbeta visning här, för att öja det. Och det är visdom och styrke utøy. Du vet, det helder alt. Det helder med sterskan. Så det er at jeg klarer til alt først, og ikke fattelig av røyndarstund, og så videre. Kjeip sannløygan og sel han ikke. Ta i du øyren, ikke selja han for noe annet. Nei, han er given å bruke King James-bibelen. Han er given å trykke så som han gjør det. Han blir en liberaler. Jeg så du selv sannløygan. Og det kommer du garantera at engra. Jesus tog seg om Guds rydje, kongadømme Guds, i Matteus 13. Vers 44. Atter kongadømme himmens lukt durgripe, gøymdur ui en ekre. Kvønn, ta en mæver hevur funne, han fjallir, og av frøye om til fer og selur alt som han hevur,
og kjeiper han. Kongadømme himmels som en dyrgripur, som gømd ur en ekre, og tar jeg med over og funnet en dyrgripen, han har hørt, han hatt han i øya, så seler han alt som han hever, ikke øyer, men hever, til øyer han ikke. Du har kommet nærsen inn i enda høyen, det som du heldig til øya, det hever du om hentur, god øyda. Everything all that he hath, ikke possesseth, eller owneth, hath. Så du rett ikke på King James-bibelen. Åringarna i henne bedre enn alle der. Og det så sånn vi mening, det ikke å tilvilde at det så. Alt som han hever, og kjeiper han ekeren. Ikke for ekeren skilt, men for dyrgripen som var fjalder og i ekeren. Halleluja. Dette som sannløgn, og tar vi to som sannløgn, så det Jesus sjálfur, det sannløgn og i Guds åre, og et av Jesu navnen åre, så han knytter et sånn åre, og God kan ikke likva. Du finner sannløgn om alle loter i Bibelen. God kan skal fjæle det, men det høyere enn av kongen at grunda ut en lot. Stendur skriva. Så vær en konger og grunda ut, leita det fram, finn det. Og ta du spyrjande og ikke vost, og du leitar etter en tinge. Du kanskje hever hørt omkring gavan talere nevne en tver bøker. Kjeip der, og les der. Halleluja. Jeg åtte fullt av skrampelbøken som fører skrell. Jeg gømte det var bare nekker får av dem som var nekker. Det gømte jeg. Og så igjen til så har vi bare kjøpt, jeg har en liste av telefonene, som omkring det vekser, så minker han natter. Ta jeg og lyser alle de bøkene jeg har kjøpt, så fer jeg inn på Amazon og kjøper meg en 50 bøker atter. Og så leser jeg til her ut av neste år eller et eller annet. Men det er void, jeg har hørt fra øynene til at jeg vil gå og tale og tar nevne, eller tar sitere som bøk atter og atter, så void det her nekka fer etter. Og så kjøper jeg henne. Og så får jeg akkurat dørgripen her, hatt av det, og så går jeg med det. Så og mener du det verilig, og vil hava sannløygan, så vil Gud gjøre det han. Og det blir en dørgripur, som for det her større rujtedømme enn alle heimeren, altså. Hva gagnet en mann man vinner et eller annet heimen, men man bøter at vi vil salsynne? Hva det nyttet til å være hovedryker åt en jakt? Man sa det var jaktbåt for 20 millioner eller et eller annet, og et hus for 15 millioner eller et eller annet, og det var du blir bare grahardur og faktisk ikke sove og måste arbeide som mye kvart for ånga fruytid til nekka. Arne genka, Arne du varst av så er du trusk, nå er han 35, og nå er han blir så ikke sjuker ut. Hva nytta i alt? Hva nytta i det? Ikke at det øyneste bøtte. Det var bare for så at du kunne være satter på som en større med i samfunnet. Altså. Flottere bilen hinne, og så gjør. Jeg tar slett lov å gjøre sånn her. Jeg ikke en gang eventsjukrett der. Du kan øye alltid skrampel. Du får ikke vitt der. Når ikke komst du her, og når ikke får ta sted etter. Men sannløgnen, han dyrabærer, kjeipan. Og tar vi to som sannløgnen, så vi har langt nevnt doktrinene. Sannløgnen. Og du lurer etter taleren, og så
Når en sier øyne, at en annen sier at jeg finner ikke det hos nere. Det øyne somme spørninger som jeg var sikker i før, men som ikke er sikker i langer, så lette det litt. Og tog seg ikke om det sånn jeg. Så jeg bøyer. Jeg føler meg som det trillvandig her. Jeg vet ikke om det er så eller så. Men så er det somme ting som hadde kommet på plass, hadde kommet på plass, hadde kommet på plass. Og det tås jeg så til at jeg trygger ut i fast ut i hjertan. Johannes 8:32. Og de skulle kjenne sannløygan, og sannløygen skal gjøre det om frujar. Frujar, sier Jesus vi fariseerne og tar som løs og løvene, men vi fløskebåtna brillon og skilt og hverskje og alt eller annet, det var støynrunder, tog jeg tar det blandet av vi manna på, akkurat som betongbaptistaner i havn og ærestandet, nei, vi lærer, men så jeg det ikke, det er ikke fruer til at sjálfur vi andans hjelp kunne flikva iver skriftene og lære det og skilja det frukt. Men det er alle tingene, nei, vi lærer. Og det vet ikke hvor. Nei, Calvin skriver jeg og spyr han, spyr tar, hoksa sjálfur. Hoksa sjálfur, til det være alt høy luttler måneder mitt lakken, som er tryggvande. Men legg merke til at sannløgin, han er øyn. Det vil si at det er ikke så at du har tunn sannløg, og hadde vi så kunne spurt Jesus anlitt, så du finner ikke den endelige, men han er sannløgin. Og han vil give oss sitt år. Og jeg tror at det er til å komme her til at nei, du har sannløgene. Altså fullkommelige. Du gjør det mening. Ja, annars kunne du bare slå alt i glens, og vi bare se at du kan si at vi vet ikke. Kom se at du kan her synge i 2 timer. 20 sanger, og neste vittnesbord. Jeg leser et vers, jeg leser en sang, og jeg drømte i natt, og kom bifri på døren, kom. Og så var det ikke nekka, og så er alt bare så trøtt og anspent, og man kan trillvare i myrk, man vet ikke hver man kom fra, eller hver man fer. At det kjenner jøsten til. At det kallar for klovnaskap. Galaterbrev 4:16. Ja, jeg vet ikke om en mikrofon, som vi kører ut telefonene. Jeg har haft en amer, og jeg gamle venner så kan jeg ta seg nok så hardt, og ta leo at det er for hardt. Det er jo det gjør sørste 2-3 videoene. Men hvis jeg har det standande av båren og så er leo bedre. Galaterbrev 4:16. Er jeg tog våren til graf futjende, av tog til side om sannløkan? Paulus sier sannløkan vi Galaterne her, at vi tar vil du være rettvisgjørte vi halda leuna, så var det fallende fra nøyene. Og Kristus kom han ikke gagna dem, og sånt. Og han måtte konfrontere det, og han måtte si at de sannløkan tog et, det var bonderlig. Og kommer der at han elskar jo det, men han spyr, er det nu vördig av futjende til at sitte med sannløkan? Nu får jeg sikkert heta meg til at sitte med sannløkan, ja? Hugsa han. Og det er det som ofta hender. Men de som teka vi bjargingar ringen og leta seg ui være bjarga, de takka der at han. De takka der så myrelig at han. Tog at de finner bare godt av det. De gjør det fri.
Så at sannløgjen gjør der futjen der og kvart. Sannløgjen skilur. Sannløgjen gjør der som kommer hata det, men som kommer at elska det. Det siste året jeg har opplevd til at folk har ringt til meg og skrivet, kan til sms at må ikke kverere her, så det tann og tann. Og han kjenner så ringer jeg til han, og så prater vi, og kan slippe vidtja det, og så blir det vårt. Så sier du til at når vi kommer til å hørst ims som du har sagt, og til gjørst noe ordentlig godt og så videre, ja. Det siste året jeg har opplevd tvær eller trutja slukka personer. Det virkelig stått litt. Jeg var myndelig stått litt. Johannes 16:13. Johannes 16:13. Men ta i han, sannløgans ande, kommen. Ta vil han løya til inn i atlan sannløga. Sannløgans ande, han. Jesus en personer, han veveren sannløgans liv, men når han færden, men han veveren sannløgans liv, så det god i røyen. Det som du kan si om Jesus, kan du også si om færen og heilig andan, men færen ikke soneren. Soneren, færen, heilig anden, men det er imisk ting og titlar, høyter, som tar døyla. Vi er ikke trudjar herrar, vi tar øyn herrar. Hans navn er Jehova. Jesus er også Jehova, men Jesus er ikke færen. Færen, soneren. Det er akkurat som to er en personer. Men to er ande, sal og likan. Tun ande er to, tut likan med to, tun sal er to, men tun ande er tut likan. Og tun sal er tun ande, og så videre. Men tar trutje partan er to, så snar vi gode. Tar trutje personene er god, men tar trutje personene er ikke for andre lukkavel, men det er en god. Akkurat så snar er to en personer, men kan støylast i tro. God skapte mannen i sin egen mynd. Du er en trojøynd akkurat som god. At røysen er en sannløyge. Sannløygans ande, ja, og han er personer. Anden øysen er en personer. Han er tre personer i trojøynden. Han er i akkurat mitto, da er saman i Jesu navnet. Og han bor i tømmen tryggvande. Hele anden bor i mer. Rent faktisk. Og det pjøres til ikke videre for meg. Det var det. Og det er mer nok at jeg var det. Fyrre grunn 13:6. Sannløgjen er laksbrauer tja velvildene. Sannløgjen er laksbrauer, eller feleie, viner, kamerater, tja velvildene, det vil si sannløgjen og kærløgjen fylgjast et. Her som sannløgjen er, her vil også kærløgjen. Her som sannur kærløgjen er, her vil sannløgjen også truvast. 4 Korint 13:6 om velvildene stendur, fegnast ikke i misgjer, men fegnast i sannløyganon. Sannur kærløgjen fegnast. God er også en kærløgja, 1. Johannes 4:9. Og god er sannløgja, sier du. Det er tvei ting som god er. Du kanst du ikke bare hava negvan kærløgja, men sannløgjen nøy til læra falskt. Til den falsklærende møgnjøyd. Så er ikke sannur kærløgja her. Så er alt en maska. Så er alt falskt, egentlig, ja. Første Johannes 4:6. Sannløygans folk høyra sannløygan. Første Johannes 4:6.
Vi av sannløkan, nei, vi av gode. Han og kjenner god, høyrer okkon, sier Johannes apostel. Vi av gode. Hvis det er noen som kjenner god, så høyrer han okkon, tar vi tala sannløkan, så høyrer han. Jesus tar seg også til at det var som var lært av gode. De hørte han, men fariseerne hørte ikke. De tar blind der, de har sett manna på, sånne egne på, som tar det små utan akkurat som en leksikon der, som at løyde av. Som det egentlig legger man av Bibelen, og så skal Bibelen skiljes til en bibelleksikon. Jeg har et sett av norsk bibelleksikon. Stod i Bibelen. Nu skal jeg ha mikvalsmøte i misjonshusen. Og så leste jeg det opp, nei, det var alt tøyta stod i Bibelen, men du skiljer det ikke. Det er ikke livende ut der. Så er det bare en pappa Jaker. Det er nekker pappa Jaker det. Og det er ikke at øye samløten. Hvis du bare heldig det, ja, det stender her. Jeg kjøpte at jeg sett i Norra for 20 år siden, det stender her. Fyller halvannan meter her. Hatt er ikke maten. Maten er at lese og prøve at hun har Bibelen minst øyne for jøkken om året. Og prøver du å gjøre det her vid dalsa Bibel, så klarer du det ikke. Jeg prøver i det i 2004. Jeg kom ikke jøkken. Hatt som har brød i jøkken, hatt som at røyne at stinke høyt i jøkken en betongmur. Hun er ikke livande. Jeg stegget opp og jeg skulle lese for kapitler, og det klarer jeg ikke. Jeg klarer det ikke. Men ta i King James Bibelen ble livande for meg. En 400 år gammel bøk, først litt av det. Og enskund. Så kommer sånn kraft, og liv, og visshet, og trygg, og kærløyde til henne. Jeg har sannløkens år. Og jeg les. Pløtte noe til at jeg mente i jøkkenen, og på angat i på 2 viker, alt noe testamentet. Atter og atter, så jøkken gamle testamentet, bla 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 bla. Jeg angat til elsker og følte det så lett å lese Bibelen, så jeg begynner å lese King James, og nå tar jeg først skal nå komme, hun er akkurat lykka løtt. For det er samme kjenslan, samme tryggven, samme fytlan. Det er fullt, det er ikke manglande. Det er som en blaver melkapakke, ikke en guler. Jeg får en næring av det. Ordelig, blir det metter og stersker, og i andan. Bueno, jeg leser ikke liget da. Først Johannes 4:6. Vit av gode. Han og kjenner god, høyrer okkon. Han som ikke av gode, høyrer okkon ikke. Her av kjenna tid sannløkans anda og vittlunar anda. At han som av god, han som lærd av god, han høyrer det. Men han som ikke av god, han høyrer det ikke. Så må høyre det slett ikke. Det høyrer det ikke. Nå så sier det bare, ok. Så er det sånn ikke, så er det god ikke arbeid å gjøre her, så kan det bare be for noen. Og her er å kjenne vid sannløkans anda og vittlunar anda. De som av gode, de høyrer det. Her er god langt og gjørst nækka, lagt nækka, og de svenker etter det. Og de vil ha møyra, men de som under vittlunar anda, de sier det nok. Det er bare spott og så her. Og så det kjente til Jesus Kristus sannløgjen.
Johannes 14:6, Jesus sier vi han, jeg veveren, sannløgjen og løyve. Ongen kommer til fægeren utan vi mer. Veveren, sannløgjen, veveren. Jesus sier ikke en vevor. Og jeg har min sannløyga, og jeg har løyv. Når han sier veveren, sannløgjen, og løyve, sier han om seg. Ongen kommer til fægeren utan vi mer. Så du kommer ikke til fægeren vi Mario, eller vi til preste, Jottanar-kleven, eller vi til kyrkjelimaskapet, eller vi til badnadåpe, konfirmasjon, og jeg får til altar, og signa du blir fei var og håpa det, men du ikke frelst. Blir du spurt, du frelst? Nei. Så du ikke. Du ikke. Jeg gleder meg aldri i 2004, sånt og et kvöld, jeg var ferdig til å regna, jeg lette meg i oljeklær og støvlar. For nå det genga til at jeg var sånn rastleiser, det var ikke noe trøtt til å være sova. Så genga jeg i bygden, og så sutt jeg at til ljøs i vindan, og kaksvindan til en mann som jeg har kjent alt mitt liv, og platt av vidja som smadrangur. Og han og konan så var gommel, det var jo 50. Og det kom nei av meg at jeg får vidjan, så jeg får rennande, det var klokkan for 12, 2 minutter i 12, og så kom jeg her, og en 2 minutter i 12, og jeg tatt jo horna til åpe, to her i kveld. Ja, og så lette jeg meg urest ned, nei, jeg fikk nei for det her. Det sier ikke på en av VM, men det kom bare sånn inn, for jeg kan litt drekka av munnen, og så spør jeg deg, det frelst, altså? Og Sverige, vi leser Lestrabøk, vi sitter her og leser Lestrabøk, men jeg skilte at konan åtte til, men Sverige ikke mannen var, jeg vet ikke hva god krever. Og så kunne jeg si noe, god krever fullkommenløyga. Og to vil omgående fullkommen, to vil synda, og jeg vil synda, vi alt synda. To sender god Jesus. Og det eneste du kan gjøre til å kapitulere og gjøre det i til hans og lyta det opp i hans hånd, og lyta fullt og fast og hans frelseversk. At han gjør det da også for det. Og så har jeg sett det her og rundt jeg så og igjen 20 minutter. Og så enda det vi bare bøy sammen. Jeg spurte om han ville takke med Jesus. Og han gjør det litt sånn nikt, var det der, ja. Og så skulle vi be sammen, ja, så bøy vi sammen, var det. Og tror jeg så var han ferdig. Halleluja. Og jeg kan bare lytte at det var ekta tjonen. Jeg spurte han, og han sier ja. Han sier det ikke, men altså, hun var her, og han gav uttrykk for det, at han ville takke med Jesus, og at han tror, ja. Og ja, men så hendte jeg der. Halleluja. Jesus veveren, sannløgjen og løyve. Han som hever sonen hever løyve. Halleluja. Første Johannes. Ringta ble sier. Første Johannes 5:12. Han og hever sonen. Hever løyv. Og det er ikke løyve, det var nøyt til løyv. He that hath the son hath life. Da er det finnes løyv. Og i mån til deg. Til Jesus løyve. Du måtte hava han. Ikke bare vite om han. Du måtte hava han. Og hever du han, så hever du løyve. Og du hever løyv. Sannløygan. Og han også veveren. Du fylgjer honom og du kjemur til fægeren.
Du har vi fægeren å gjøre. Du trilvar ikke. Du ivast jo i manna til å være retta. Nei, det Jesus veveren, sannløgjen og løyve. Og ingen annar Hverskje Buddha, eller Hare Krishna, eller Bahai Ullah, eller Maria, eller Paven, eller Halgemenn, eller nekka anna, Kauhøy Brass. Det alt over helvete. Jesus han som kom nyer av himmelen. Fyra Korint 15. Tjej 40. Hin fyrste mæveren av gjørende, gjerreskur. Hin annar mæveren Herren av himnen. Du var føddur ut det naturliga som et baden av det første Adam. Men du måst endurføvast. Du måst føvast av nudjon. Til vera føddur av Jesus. Gjiten av Guds åre. Gjiten av andan. Gjiten av andan. Johannes 3, ja. Johannes 3, vers 3. Jesus svarer og sier vi han, sannelig sier til her, utan mævur veri endurføddur, kan han oi sutja kongadømme Guds, utan du veri endurføddur. Så sørst du ikke kongadømme Guds. Det som masse gamle mævur, han var ikke, en ekvelig hampelig fittur mævur, alle fittast om honom, men han visste ikke. Han visste ikke om han var noe gauur, altså. Jeg sier, nei, det er du ikke. Kunne de se av en 53 år gamla mann, ja? Men Jesus han han som vil liva syndafrukt og gav seg sjålan som offer fyrir okkon og døy og jokkara rumsted av krossen. Her åtte og to og vi døy til henka. Men Jesus gikk og jokkara rumsted og løy til han deia og tok av seg til straff som vi døy til hekka. Som vi døy til han løy deia han ligamen. Og så fører han nyer i paradis som tar vær og hjersta gjerreren her. Nå i paradis og i himne. At han har Jesu opprørst. Ta tøk han alt fra gamla testamentet vissar som var gømt i fengaskapet. Som tar vær i paradis midt i hjørnet. Det var her han fører nyer. Han brente ikke i elden. Han vittnar for ta med anden som var her. Og ta han røys opp, ta tøk han til vissar. Han tok fengaskap til fenga. Hatt er ting som jeg har lært. Og så sutt jeg tvørst i jøkken atler pinsana falslærer. Sutt jeg tvørst i jøkken Kenneth Copeland og Kenneth Hagen og alt det her. Og sutt jeg der som faktisk som nækker helvetes falslærere. Altså totalt. Og det kan ikke gjøre meg 2 meter av bøkken og filmen fra Kenneth Hagen til at erstatte nekka som jeg finner. Så jeg vet at sannløyken om at det vet akkurat. Det er bare en alt som Kenneth Hagen nekka sier. Og ta en lærer for skøyver og hvor Jesus og sier okkur vera god der, og sier det at Jesus døy andalega, og var den første som måtte endurføast, og han ble endurfødt i helvete, at han støkte her, tror jeg det som Bibelen ikke lærer. Så er han en annan Jesus og en annan gledebåskap, ja, så er han også en annan anda, så er han totalt brekka seg. Vi lar ikke av vi gjøre. Kenneth Hagen. Det talte han var en veldig svikaprofet. Han var en veldig svikaprofet, og ikke annet. Så gjør alt hit, så feller alt hit på plass. Øyla, han rævliga fokuseringen på penger, og
materiellan och till hetta löv i till det eviga löv till allt hetta löv tja tøymon att ska ha det gott i hesen löv någon och det går ut på hälsa och välvär och pengar det fokuseringen är borste från det eviga till ta tøymeliga och man degraderar Jesus och man ger sig själv till god. Kvar helt du teger allt fra? Det fra gode? Nå, jeg forteller deg at det fra Satan. Så mye var det. Halleluja. Så har vi skrivet her 21. Dyra bærer sannløygar som jeg har finnet, som jeg har tillåknet meg, og finnet de sørste 15 årene. 15, 16, 16, 18, 19, 20 årene her aløy. Og nekv av oss, det aller meste av oss, har vi finnet vi at fylgja gode for en stauran part ut ur måneden. Altså, vi har skilja meg fra. Jeg ankan tog kunna lært sannløykan og finne mer, og finne mer, og finne mer, og finne mer, hvis jeg bare er her som jeg er. Sitt jeg under banket med kjelsøsnen, og færre kyrkje under mine svarta løy. Ja. Hette var Guds løy i hessa vikene. Så leser jeg omkring andagsbøk og akkur lyd i Bibelen her og der. Nei, du leser ganske tvært, og lyd i petty om det, etter omkring lese atlan, lese fra vers her klær, og vers her klær, så kan du krosse av. Les Bibelna ur permo og i permo. Alla som man lær det alt Guds ord. Det er det eneste som gjør nekra mening. Men hikk, jeg har skrivet 21 ting som jeg sier, som jeg møter, sannløyder som jeg har se og tilåkna mer ut fra skriftene, og som jeg har gjort pratiker og innslå om søyan når jeg søyan 2019, ganske særlig søyan 2015, eller 12-15 her aløy, og så fram til det. Ja. Nummer 8. King James Bibelen Guds ord. Og så du, ja, men, så sier du, ja, men, ikke at, ja, men, Dahl og Victor, og hva er vi New King James? Hva er vi ESV, og hva, når jeg sier der, King James Bibelen Guds ord. Det er det som jeg har lært, og funnet det av, og jeg har fått hjärsta sannføring om. Hon Guds littna ord. God arbeider ikke langt, god rører seg ikke langt i sprekon, og vi kommer ikke å finne noe som kommer å brøyde Guds ord. Ikke om du har så funnet 100 krukker vi gamle hand, det brøyder ikke Guds ord. God varvet sitt ord. Det ikke blitt vekk. Det ble ikke sumt vekk her i første øld og øld, og vi nå knappt å finne det. Det er en satans vittløying. God lova at varvet sitt ord for hese i att og mever. Så han varvet det fra hese i att, det vil si, og til attene tur til vi. Finns Guds ord. Og så spyr folk, ja, men hver var Guds ord så er 1611? Det er sprøyt. Det var sprøyt og til rødt og familie, eller tekstfamiljene. Og så ble det samna. Og så ble prentet utgaver gjørdar. Av Erasmus, Stefanus og Besa og Koloneus. Og så valgte Torbjørn seg ur, tar seg ut og kvett.
les her, så her. Og så, her er måneder her. Hva er bedre? Hva er rattere? Hva er rattere lærer? Hva stinker opp hur? Hva er lagre? Det så vel man det som hagre. Så løsner hon, så løsner King James-bibelen, tinderen, og en føgnpussing, og stender at det rette, men hun ryser opp tog at hon søyla og distillera lukka som rønsa. Hon ryser opp alt grikst og alt hebraist. Du kan sluta av først et øyneste 8 år i henne, og hun skriver av hømsmalig enda tøyarinnar. Engst hømsmalig, og i enda tøyene. Fra 1600 til dagen og det, og hvis du spyrst med 1000 år trett, hva mål kommer å være tåse og i heimen da Jesus kommet? Jeg trykker det var engst. Og jeg trykker den bibelen som er myndeløs av hjørnet, det var King James-bibelen. Og da kommer alle ærer skammast og blir brentar. Og du synes ikke lære det hebraist, sort. Hver versjon, altså. Nei, King James-bibelen. Det er det som jeg trykker vi, altså. Så jeg har mine sannføringer. Altså, min trygg og sannføring, det som er kommet til at God har gjort en bok littna. Littna. Akkurat som ta en rakett for oppe etter, så er hun ganske i trimon parsten, så første parsten brenter, så slipper hun tog, så brenner den neste, og så fer kapselen til sørsta. Han fer ikke til rundt den. Tar omkant vært rundt, tar omkant vært på mannen, og tar også slett vært på mars. Aldri, og her får det omkant færre. NASA er en satanslik, urendig annan. Vi får videre. Nummer 2. Frelsan er av nøye vid trygg utan versk. Ja, men visste du ikke det, Arjen? Jo, det visste jo Arjen, men jeg blir sikrere og fastere og tog, og anker det fyrr, platt jeg lukket som at fenga meg ut høy, jeg var kommet ut høy at prestera noe, prestera, og jeg kvulde ikke nøyene, og jeg helst meg være bedre av til å prestera i morgen, og alt det her. Og så, men så kommer man etter at nøy til av nøye vi trygg utan gjerninger. Og til kommet, at til blevet kletteren som er stand til. At God gav meg frelsene av nøye. Jeg åtte det kjopper, og jeg kjopper nå. Og jeg tar ikke med det vi trygg. Og til utan gjerninger. Gjerninger spiller ikke parst ut i at jeg vil frelst. Ransmæren av krossen, han kunne ankan gjerning gjøre. Han kunne helt ikke døypast eller færa til herrens bor eller nekka. Han kunne bare tryggva. Han kunne ankan gjerning gjøre. Men han troe, og han ber Jesus nå av seg. Og han fikk nøye. Nummer 3. Pava kyrkjan er skøtjan og i oppenberingen seitjan, og paven er antikrist. Og honom skal man venda seg reiv og hava anki. Vi katolske kyrkjene er gjerra, og heldur vi såkallige protestanter, som og i det færre atter til Rom og blev til 8, vi har, der færre atter til Rom og blev 8 til 8. Vi pavakirkene, så som Kenneth Copeland hever, Joel Osteen, og alt det skrampelige her, så kan du avskrive det. Det er blevet parster av antikrists ligame, totalt blinda og vittløyt. Ulf Ekman og sin svørelse. Du sagt også anledning av slike mannen, at tar ikke langer tar somo. Du sagt ikke Guds anda mer utdannet. Og spørs du meg, så Guds anda ikke utdannet ta. Tar det totalt blinda her. Og vittløyter. Paven er ikke innsetter av Jesus. Paven er ikke vikarer sånn Guds å gjøre.
Og paven hødd i katolske kyrkjene. Ja, hver hødd i Jesu Kristi kyrkjo? Ja, men til Jesus. Til å lære Guds ord okken klart. Og i Efesus brev nummer 2 og ærastane. Nummer 4. Sakramenter falsk. Sakrament, altså, tåser en prester om sakramenter, og lyder av sakramenter, så vet han ikke hva han tåser om. Du finner ikke sakramenter i Nya Testamentet, du finner tver forskrifter. Katolska kyrkjan har 6 sakramenter, lutherska kyrkjan har 2. Guds kyrkja har ikke. Guds kyrkja har tver forskrifter, til at de som frelst skulle døypast, og de som frelst, og at ta det sammen, at sitte vi bord, og brøte en balla, og blanda et glas av ribbennasaft, og minnast Herrens deia fyrir seg. Det som de øya. Og ungen har nærkant de etis frelstan, eller eti Jesus i nøyse. At det total satanisk falsklæra. Så vi har Nya Testamentet, vi har Bibeln. Hva kallar Bibelen disse tingene, og hvordan lærer hun deg? Hun tar seg som prester, eller sakramenter, eller jottanarklevar, eller jotta synd for mannen, eller hun tar seg som noen pava, eller noen samfrelsere som heter Maria. Ja, så vekker det. Nummer 5. Jøren fløt. Halleluja. Hon fløt. Og det ikke til at først du her, og så dette du av. For det første så er det ikke som man vet om, kan det være nå langt ute. Men vi vet at det er en kobelivrende. Men alle sæklige matingar, man gjør det, viser det, at matar du, så sier du til at det er ikke en kurva. Og denne kurvan som du sier skal være her, hun finnes ångastene. Ja, så trykker vi på akkurat eier og på akkurat matingar, at gjør fløtt. Og det er hun. Nummer 6, så er det disse tingene her, jeg får ikke utdype det til at det har støy til. Så jeg kastet det bare ut sånn her. Men dette er ting som jeg har tåst om siste årene, ja. Nummer 6. Jesu likam ort. Det ort. Og vi kunne, så er det kan ikke byta sånt. Det som Jesu likam, det ort. Og det samlet tale av ødlund taimon frelstu. Det og Jesu likam, men det ikke ånds. Og det er omgang ånds. Og men det det som innenfor sannløygan. Det ikke det som falsklæra. Lærer du til at det er Jesus only, så det falsklæra. Lærer du modalismo, som det øyder. At Jesus feiren, og God en personer. Så kjenner du han ikke. Og lærer du til at Jesus skapte, så kjenner du han heller ikke. Jesu likam rødt. Tog at vi sambunden av andan. Og vi under Jesus som dere høyta. Og det kjenner du ofte han. Du kjenner det at du kommer i samtale vi folk som i øre møgnøyden, men som frelst, og som innenfor sannløygan. Du kjenner øynløygan i andan. Selv om du kunne ha okkur strøytikra i midten, så det lykka her. Du varst det, du kjenner det. Nummer 6. Prestar en pavansliken. Jeg sier at prestar en pavansliken. At her tar skulle genge her i kapon,
og å være den eneste som du vet, og at han skal være umiddelen til god, og at han skal gjøre okkur øynen alt der det her. Alt der i øyne og til at han skal genge i en kjola her. Til en løvd fra Gamla testamentet, til en løvd fra ikke Jesuitta, men Levita-presten. Til en løvd fra tog, som kom inn i katolske kyrkjene, og som kom inn i lutherske kyrkjene. Jeg kallar dette klovnakleier. Skreier seg klovnakleier i avtekun, blæsja han til kvita krean av pavan til, og det grad preg vi nullverst, vi hirar. Og lærere tykker å fylke Guds ord, gjør dem at eta. Og det her var ikke alt der. Bjau dem frelst til herrens bor. Nummer 8. Hirar, eldstar og degnar og lærarar allir menn og i Guds åre. Til å lære Timotheusbrevene og Titusbrevet med. Jeg sier at du hirar til pastorer, eldstar til eldstaræie, degnar til kyrkjelistjenere og lærere og i Guds møgnød allir menn. Så her som konefolk hirar, her som konefolk eldstar, her som konefolk degnar, her som konefolk lærere, her har det anga sanksjon i Guds åre. Her det av bibelsk. Her akta det ikke godt. Grunnleggjande. Og jeg kan slett ikke respektere det. Jeg kan bare avtale det. Nummer 9. Guds år lærer familjestrukturen. Guds år lærer oppbyggnaden av familiene. Mæveren høtte, konan under honom. Han høtte, heter høtte som til i kroppen, til røyser på ham, til det som styrer. Mæveren høver konar. Og konar retta plass å passe heim i bøttene, akkurat som en bøva gjør vi ungarna. Og mæveren som stedjen, han gonger og pikkar, og verger, og så gjør det. Til altså til retta. Til altså Guds års læra. Og det som man sa bare for 3 minutter siden. Ta i angen giltist. Nummer 20. Guds år lærer trutjar grunter, ikke tvær, men trutjar, for opphattergifto. Nummer 8. Deia. Romerbrev 6. Nei, 4,6. Og nummer 2, siløyser. Her som du mætje siløyser. For sånn vi gjør det, nå ikke gjøres det tog, og du kan ikke leve vidt tog, og aller helst for han fratar. Men det bjørst ikke å finne det i helter. Det kan du også si at det finner vi ikke i. Men mætje blir vi over uttrykker, og så kan du gifta deg oppater, og du er ikke feila. Du er ikke feil. Og det tredje det frarøyming. Ja, nummer 2 finnes det i Matteus 9:9. Nummer 3, frarøyming. Det 4,6. Frarøyming, her som du mætje i røyming fra der, ta djever Guds år til rymta mækan, bæra teira, for atter til mantøyn. Og Guds år, altså amen, altså kona. Og det det som man ser. Altså, det 2 færren sånt, så spyr jeg, nå, det færren fra noen? Og så spyr jeg det, hvordan var det til? Det bør ikke spyr jeg, altså, jeg vet det. 90-24 det til. Og jeg har sett statistikker, at her som tjunnaskillnader her det 40% koner som blir undan. Det var ikke kjærlig. Som man helter skal littast opp og være av samme støy med mennene, og skal være borgarstjører, stjører, og forsetter, og pastorer, og alt det til. Som Guds år ikke lovde dem, altså Guds år lovde dem ikke nekka oss ned. Guds år lærer familjestrukturen.
Og fyrra Korint 11:8. Efesus brevene 5, Kolosser brevene 3, fyrra Peter 3, og så videre. Den tredje grunden er frarøyming, det er ikke nok hvis hon bare er rundt fra der. Eller han, men Guds ord sier altså hon. Og du med ikke rundt fra der, så kan du ikke få den annan hvis han bare er rundt der. Ta bare strøy, ta det eneste du kan gjøre til å bøye til hun kommer etter. Men bøyer du 2 år og så sagt jeg, nei, nå finnes det øyn. Og så ganger det til, nå bygger det sammen. Men det er ikke gift ennå, men det bygger sammen. Ja, så var det sammen. Ja, så finnes det en annan. Så er en avtrykk, og så hon hårdriveren. Ta du leiser til å gifte deg opp etter. Du tar trakkar Matteus nu ikke nødgjur kraft. At han som skildes ved konusuna fyrir siløse sætjer undantidje og giftes ved en ærere, han driver hår. Så at han som skildes ved konusuna bare fyrir av øynekvære grunn og færsar en ærere, han driver hår, men ikke hvis det vegna siløse. Og det sjåvand ikke her som du var siløser, men her som ikke du var siløser. Vær med ikke du siløser, og for fratar og her en annan, så drøyver du ikke hår, du er pura avsikker hvis du gifter opp at du hei etter misjon som folk ikke forstår i det. Ok, jeg lette hatt litt, hatt ferdig ting, men hatt skiljer det ikke. Hatt skiljer det ikke. Jeg vil si at de andalige undergiven prest. De har en dejan starblindan devilrendan prest i seg i andan. Så kan du sutja nekka. Jeg vet ikke hvordan det nå, vet du pastoren til nå hava. Det kunne være friere. Men som heimamisjonen undergiven prest der, og så ser hun alt vi prestalig brillen, og så egentlig ser hun kvarskje et eller annet. Eller jeg vil ha løyte. Det er suttja sannløygan og kunne vekse og bli mer og mer suttjande. Det har vi til å gjøre at ikke være avgjant åkaver vi det som lærelig. Nummer 11. Guds ande talar enn. Han talar enn. Og det først og fremst at han talar gjennom Guds ord. Men du kan også bia til den Gud som du kjenner som frelste det. Og du har en trobløyga og bia og søke og svær, og Gud kan gjøre det svær. Virkelig. Altså, nok at du at Gud kan tala så du annakvart du bare blir samført om det, eller du høyrer han, eller fart av bøn, fart av svær og dreime, eller så du. Så hva skal jeg si? Så råkner du ikke vidt at Gud livande. Gud livande. Altså han giver oss sitt år, han taler til oss og gjør sitt år sjåvande. Men han høyrer okkara bønner, og han tala til tøyr her i apostlarna gjerningun, og kan han tala til andre folk, så kan han tala til okkon. Jeg høyrer ofta Guds år, Guds rød, her som jeg vet, altså her som jeg virkelig bygge og spyrje, og søke, og føye svær. Her jeg vet at det er fra honom, men her skal man være voisor og kritiskur, ikke framfusen, så man skal bøye og øysne hukse om det logisk og sånn, ja? Men Guds ande taler.
Jeg har finnet profetisk ord fra mannen som har hørt fra Gode, tar å komme og tale til meg og si avvis ting, og 12 var 17 så gong det opp. Og Gode røsten tale til moin, som jeg vil knela ved sannsyn og bygge om svær, og ta i røysen opp så høyre. Han tale til moin. Og så genga så snakk på her, og så hendte det som han sier. Purast av bokstavliga. Så har vi også opplevd til at jeg ber innelig til Gud om at gjøre meg ankran jeg ber for det. Og har en tra etter toga, eller spør jeg Gud, noe som kan be for det, så kan ikke gjøre bygdene sånt og kvalitet, og så sutt jeg en hånd framfor ham, kommer attan fra her og pøyker til et hus, jeg sutt, men hun akkurat som hun luster, så jeg jakken henne, men jeg så henne. Og så har jeg en redd som sier, det en sjuker inni her, vil du være be for noen? Og så ferdig jeg bencher på, og klokken 11, og jeg spør, nekkar, en sjuker inni her? Jo, det var det. Og nå til sånn la sjuker, tror jeg gammal. Og feber og spøye, og har vi holdt et eller annet, jeg tror ikke det er. Og jeg ber så fyrir nå. Og han vakna kl. 6 morgen etter spillfrusker. Ja, nummer 12. Men øya støyra heime, Guds kyrkjo og landet. Men øya støyra heime, Guds kyrkjo og landet. Mævren høtti, han skal være en som vel stendur fyrir sin egne huset. Stendur det i 4 Timotheus brevet. Og han skal støyra Guds kyrkjo, vil ein vera omkjønner mæver, eller biskoper, så søker han en gav en gjerning. Han. Og så stendur det at han skal være einar mæver. Så til det er mæver som står i kyrkjene. Som er biskoper, som er kvæt, som er en omkjønnermæver, som er kvæt, en pastorer, eller hyrje. Og landet, Jesaja 3:12. Her stender det at kvinner var for den valgte landet. Og det var et tegn om frafall, Jesaja 3:12. Kvoi tog at god vil sett mannen til valda konen. Det er perversjon til å koppa ting under høtte, til å koppa god skapene ordning og høtte og lade kvinner valda. Så er det nå sier det sannløyger som jeg sier. Hva heter sannløyger som jeg gøyme? Dyra bærer, det er god målar som jeg har funnet. Nummer 13. Her er du kattlaver, eller hever du kall, til en gjerning, så varst du da. Er det veriligt, så varst du da. Og så tarvar det her ikke blastempel manna. Du kan ha et kontroversielt kall, men er det av gode? Og det verilig er av gode? Så færst du da, og god djevel der til hæs sålasnar at du drar ikke niver. Så at du kommer her ikke være nekkar iver så byrja til King James. Jeg har korset da i 16 år, og jeg noen tjukt og tomt, altså 8 måneder, og jeg gikk ikke alt landet halve ære for rundt til hvert hus landene. Og bor det ut da. Så tar vi det ikke blastempel manna, så er det som vil være utnevnt, og tar det parster av møgnhetene, og vi tar så er det avtale her, og så hever du kattle, jo, så ber jeg der, så er det kan god også nye arbeid, jeg sier ikke det, og det er ganske det vanligste.
Men jeg sier der at God kan øystene ha en særlig en gjerning til øyn og kalla det. Men sagt du, til dømes og munnfører, så har vi sett til at God taler til munn og jøkken en pinsa profet, men så øystene jøkken baptister, og tar rundt og alle får meg til å bli baptist, de sier, det ikke slett, og det vil jeg ikke. Do you believe in eternal security? No. I'm not a Baptist. Jeg tungt ikke for munnhøggast om det, men jeg sier bare nei. Og der setter jeg lytsinter sånn dempere, men tar prøver og flere for at lita med og få halda Skype-funder her som tar skuld og tåsa vi med og senda en mann her, og så fyrir han sted, og så sier han, jeg kom i 87. Jeg sier, nei, det bjør så slett ikke. Jeg har ikke bruk for det. Jeg kjenner til at den Babsa-høymen her, tar jeg røyna bytja svitt Babsa-imperiet. Jeg er ikke parstret til Babsa-imperiet. God bytja sutt rydje, og det utanfor, det jo, ta inn i heldet Babsan her. Men øystene av flokkar. Det gjør det altså. Rattryggande pinsar, rattryggande pinsamøyneter, rattryggande metodister, heimamisjon og congregational og hva var det? Presbyterian og forskjellig annet. Nummer 14. Guds ande en livande personer. Så det en sannløyde som ofta kamast for nekvån. Vi tar Bibelen her og ja, men glöm ikke det. Guds ande en livande personer. En personer. Ikke en kraft, ikke bare en et eller annet. En personer. Og at han hører det. Og Guds ande bor ut der. Det gjør ikke til goddommeligen, men det bare bare at Guds ande bor ut der. Men minst til hans tingene her, det minst til han der sannløkene her, at han en personer, og at han hører, og at han virker. Det må ikke kommes for dere. Nummer 15. Rødt, åpenbering og trygg og krossarversk Krists gjer at du ikke hever djævlar. Påstående til at heva tryggvande folk djævlar, manifesterer djævlar til utdømmen, og det her man kastas det ut, så det at de ikke under blåen og under kross Jesu Kristus. De tar at trygg ikke ordentlig rødt, og hun ikke ordentlig rødt, så det heller ikke endefødt. Du endefødder, så har du rettet trygg, og det av Jesu Kristi fullgjørte versk. Og har du til åpenberingen om det, rett åpenbering om det, så stender du her, og så aldri djevel, nær navnet av deg. Du tar stender du her som du ble leiskjøpter, her som sigeren ble vunnen, og du må ta rett åpenbering om det. Jeg gikk fyrre dagen en tur og lurte etter en baptist-pratikomannen med en Jack. Det en amerikansk kanal her som det 24-hour preaching, og så kommer en her og pratikar øyla godt. Og han pratikar om det at det var en kona som har livet helt rævlig lengt ute. Hun har vært skøtja og druggy, altså narkoman og alt det der. Hun begynner å komme og møte, og hun har leie møte til det var lukka som det var et eller andre vi igjen, hun er kjett og vi, hun sleppte igjen, kjettan forstyrret i alt, og
pastoren säger att han följde en bindande anda. Han fick ofta han följde sig förstörra med han prätikade. Det var strøy i andan, ne? Og han ber så og ber om Guds løslo og fikk så bare vite at han skulle bare bli vi at elske henne. Og så ble han vekk og så kom han omkring til atter. Men så kjente han en for Aser at han skulle bare genge om til henne og tale blodig av elske henne. Og si at hun var velkommen og Jesus elsker henne. Og du varst takk i hånden og sier at du varst at Jesus har gjort frelseverket for det. Og så prætikar han. Og så brukar det her, at altar til renner fram til knela til å gjøre sine synder og takke med Jesus, ja. Og hun kommer fram. Og hon blev frälst. Og så kommer han atter. Og börjar gänga här og sitter bara under båen. Og blir fullständigt rönsa. Så han hei en ginslan av pinsamanjut. Så han for det første ikke hørt krossens evangelium rundt rett båa. Han gikk ikke til en avleggere manjøt av livets ord, så har han hørt om en falsk Jesus, falsk gledebudskap, og finnes en annan anda, og til det strøst videre anda, kastet han utrenne, og i Aravus. Og i stedet for det, ta han kom under krossen, fikk rett åpenbering, og kom under Jesu blod. Så var han fru. Fru. Jeg må heldig for skudda, eller gjetta livet, det blir så lengt. Nummer 16, vi gjatta ikke synd for mannen, vi gjatta feile for mannen, men synd for gode. 18, alt Guds år hever samme myndeløyga, men skal skiljast rætt. Det som Paulus skriver, og til er jævne støye vi evangelien og profetene og alt. Det som apostlene skriver av, og profetene skriver av. Det som apostlene skriver av, brød apostlene og i Nya Testamentet, av samme myndløga støy som profetene i Gamla Testamentet. 17. Peter 3:2. Tid med å være minnoer om årene som var tala i avur. Årene som var tala i, blir det tala i, så blir det nyskriva i. Av en heila og profeten, til å si Isaiah, Jeremia, Ezekiel, Daniel, så er det. Og bøye til okkon, apostlon, herrans og frelsarans. Han setter det fram, hetta og hetta. Ja, men sjåvand det jant. Det Guds år jant. Og også det som man leser om, som Jesus sier, du kan prenta det i reien, men det ikke Guds år enn noe annet. Skriften utblåst, eller given vi utblåst av gode. Det alt Guds år. Men så skal det tøyas rætt. Det vil si at man gjør ikke alt til doktrino. Man saltar og finner doktriner, klar, uttrykk og setningar og bråt, og setter til hagri opp en bråt man finner i kongabøkene og prætikaren og ærestane, og i lovene. Det vil si at Nya Testamentet mer ljøst og klarere, men hitt Guds ord å lukke av, og myndløysen ut javner. Men det skal skiljas rætt. Nummer 19. Jesus døye likamliga og vær livande gjørdur av andan. At han døyra bære sannløyge. Jesus døye likamliga, han løy deia og likamliga, han døye ikke andaliga. Han vær av andan og tidsin.
Nyer til hjärsta gärarnar. Här som man vittnar i fyrir anden som var varvarslu. Fyrra Petur, troi, 18 til 19. Det stender her. Og han var livande gjørd av andan. Kvært var livande gjørd, det som døye. Kvært døye, likame. Det ble livande gjørd. Det ble røst opp atter. Og dårdar gjørd, ja. Nummer 20. Åre og anden gita. Gita okkona, så vi tar enda for okkon. Åre og anden. Prætikumævren bare båber, som god kan bruka. Men du skal ikke føle det som prætikumann av unnverlig. Du skal ikke takka ære av tøy som god gjør. Og prætika i 20 folk blir frelst. Nå, så har god brukt det. Og det blir ikke frelst av tær, det blir frelst av Guds åre og Guds anda. Anden til steder, så han drar. Så vi avhengig av honom, og han en personer. Nummer 21. King James Bibelen endalige myndeløgjen. Endalige og litna Bibelen. Cambridge-teksten. Ikke Oxford, og ingen annar. Endalige myndeløgjen a gjør. Guds myndeløgjen a gjør. King James Bibelen. Og det tåler faktisk ikke høyre. Til folk vil hava et markfelde, så at de kunne egentlig, så vil det ikke lukka som tvåst. Hvis lauer hava flere utgaver, og grøyer, og tvåst, så kan man ikke forholde seg til det. Nå, så blir det til anses til at jeg ikke vet. Kan hette det så? Så har man gjort Guds år av angar virkene viser noen tvattelig. Og det er det som hender vi nekven versjonen. Og stedet for nøy, skriva stendur. Og så vet vi hva det stend skriva. Det er det. Hva som har det minne? Halleluja. Nu får jeg stekka Herren sign til. Amen.